Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi løser en annengradsulikhet. Og en annengradsulikhet må sjekkes litt spesielt, fordi at her er det altså slik at ulikheten kan være gyldig i et intervall eller et gitt område. Vi skal se på ulikheten x i annen mindre enn 5x minus 4. Og så rydder vi litt opp her. Her bruker vi de samme reglene som tidligere. Vi kan flytte over, og det eneste vi må passe på er at hvis vi multipliserer eller dividerer med et negativt tall på begge sider, så må vi snu ulikhetstegnet. Men vi flytter over slik at vi får alle ledda på ene siden. X i annen minus 5x pluss 4. Så skal vi finne ut når dette er mindre enn 0. Og da ser vi at vi har et annengradsuttrykk her sånn. Og det som kan være litt greit da, det er å faktorisere det. Og det gjør vi ved å bruke ABC-formelen og finne nullpunktene til det uttrykket er. Og da finner vi ut for hvilke x-verdier dette uttrykket her er lik 0. Og så studerer vi når det er positivt og når det er negativt. For da kan vi si noe om i hvilket område dette uttrykket her er mindre enn 0. Og løser vi ABC-formelen, så får vi to løsninger. Og den ene løsningen, det ene nullpunktet, det er x lik 4. Og den andre løsningen, det er x lik 1. Og da kan vi faktorisere dette uttrykket her. Altså x i annen minus 5x pluss 4. Det kan vi da skrive som x minus 4, x minus 1. Og det vi skal gjøre nå er å altså finne ut noe om dette uttrykket her er i hvilket område dette uttrykket her er positivt eller negativt. Og måten vi gjør det er å ta noen sånne stikkprøver. Og da velger jeg meg ut noen verdier som er litt over og litt under disse nullpunktene. Så jeg kommer til å sjekke uttrykket mitt for hvilke fortegn jeg får når jeg setter inn x lik 0. Og da kan vi se. Da kan jeg bruke den faktoriserte utgaven. Så da får jeg altså 0. Da setter jeg 1 for 0, minus 4, og det skal ganges med 0 minus 1. Og da sitter vi igjen med minus 4 ganget med minus 1, så dette her, det er positivt. Så da vet jeg nå at for x-verdier som er mindre enn 1, da er dette uttrykket her positivt. Så setter jeg inn en ny x-verdi, og da velger jeg meg 2, fordi den er litt større enn det ene nullpunktet her sånn. Og setter jeg inn det, så får jeg da 2 minus 4, og så setter jeg inn 2 for x her, minus 1, og da ser vi 2 minus 4, det er minus 2, og 2 minus 1, det er 1, så dette uttrykket her, det er negativt. Og så velger jeg til slutt en verdi som er litt større enn det største nullpunktet, så jeg setter inn x lik 5. Her kan man egentlig velge litt, men poenget er at du setter inn i uttrykket en verdi som er litt mindre, litt større, eller en verdi som ligger mellom disse to, og en verdi som er større da, enn den største. Da får vi 5 minus 4, det er da 1, det skal ganges med 5 minus 1, og da ser vi at dette her er positivt. Og det vi gjør da, det er å sette opp en fortegnslinje for disse uttrykkene. Og den fortegnslinjen, den fungerer sånn at da har vi x-verdiene bortover slik, sånn, egentlig bare en tallinje.
Og så merker vi inn nullpunktene, så da har vi 1, og så har vi 4. Det er ikke så nøye hvor det, men det er viktig at tallet er plassert riktig i forhold til hverandre. Og så skal vi se da, dette uttrykket vårt, x i annen minus 5x pluss 4, hva kan vi si om det? Jo, vi kan si at for x lik 1, da er dette uttrykket 0. Det er jo nullpunktet. Og det samme gjelder for det andre nullpunktet, så for x lik 4, så er dette uttrykket også 0. Og så sjekka vi da at for x lik 0, altså en verdi som er mindre enn det minste nullpunktet, da var uttrykket positivt. Og det markerer vi ved en heltrukken linje. Og så vet vi at for en verdi som er litt større enn den minste nullpunktet, men mindre enn det største nullpunktet, altså mellom nullpunktene, så var uttrykket negativt. Og det markerer vi ved en sånn stiplete linje. Og for x-verdi større enn det største nullpunktet, da var det positivt igjen. Og det betyr da at ulikheten vår, x i annen minus 5x pluss 4, mindre enn 0, det er da i dette området her sånn. Så den ulikheten her, den er gyldig for x-verdier som ligger i mengden, skal vi se hvordan jeg skriver det, ned til 1 og opp til 4. Så 1 og 4 er altså ikke med i løsningsmengden her, fordi ulikhetstegnet, det er sånn ekte større enn eller mindre enn tegn, så da er ikke 1 og 4 med, men det er ned til og opp til. Så det er slik man da løser en annengrads ulikhet.